Jeg har vært og intervjuet personer med demens i hele landet. Over 35 personer har jeg pratet med, helt fra Kvinesdal i sør opp til Hammerfest i nord. Og med demens på forskjellige nivåer, altså både mild og moderat og alvorlig demens. Og det som er et spennende utgangspunktet, som vi snakket om behov, all slags behov som denne gruppen opplever. Men i de samtalene så kom det fram mange tanker om fysisk aktivitet. De fortalte jo både at fysisk aktivitet er en kilde til gode opplevelser, at de blir glade av det, at det er en fin sosial aktivitet, at det er måter å treffe folk. De fortalte også at det gir dem mening. De opplevde at det var noe som ga dem en rutine, en grunn nesten til å stå opp om morgenen, at de skulle gå en liten tur, men også at de opplevde på et vis å ha litt kontroll over helsa si. Noen gjorde det fordi de tenkte at de kunne utsette aldringen litt. Noen sa konkret at de trodde de ble bedre i hodet av å trene. Så de snakket mye om hvor viktig dette var, og spesielt de som hadde vært aktive før, snakket mye om denne rutinen, hvor viktig det var. Men til og med folk som ikke hadde vært aktive før diagnosen, fortalte hvor viktig det nå var blitt, og at det var en arena de fortsatt kunne mestre ting på. Der de opplevde kanskje at andre funksjoner ble mistet, og at de ikke fungerte så godt som før, så kunne de fremdeles gå den turen sammen med kona, eller og til og med dra til litt i bakken når de gikk med kompiser. Så dette var noe de tydelig var opptatt av. På den andre side så snakket de også om at de opplevde at det var barrierer, altså at det ble vanskeligere å være fysisk aktive. Og det er det jo selvfølgelig mange grunner til. De fortalte at dørstokkmiler var blitt lengre. Det kan være helt konkrete ting som at de har fått redusert balanse, som er en av symptomene ved demens. Og denne her konkrete tingen med at faktisk de trenger hjelp til å komme seg noe sted. De har kanskje mistet sertifikatet og var avhengig av at andre skulle frakte de der, eventuelt skulle trene eller møte andre. Så de opplever at det er mer utfordringer, at de ikke får være så lett aktive som de har kunnet være før. Og da er det jo viktig at vi kan hjelpe med det. Vi vet at en av de viktigste og første, en av de tidligste symptomene på demens, det er akkurat dette med apati, at de trekker seg tilbake og ikke lenger tar initiativ til aktivitet. Og da er det viktig at de som jobber i demensomsorgen og jobber med denne gruppa, er med på å dytte dem litt i gang, at vi får med pårørende, får med de frivillige, og at vi har litt fokus på det, at de får opprettholde de aktivitetene som de har pleid å gjøre, og kanskje også til og med noen som ikke har vært så aktive før, at vi får dytta de i gang også. Ja, og hvordan kan vi sette dette i system da, i norske helsevesenet eller i omsorgen vår? Ja, vi er veldig opptatt av at vi må vite hvor bra dette er for denne gruppa. Det er det jo mange gode studier på, hva som fysisk skjer med kroppen, hva som skjer psykisk for personer med demens når vi er i aktivitet, og hva som skjer sosialt. Men det er selvfølgelig også veldig viktig at denne kunnskapen kommer fram til de som møter denne pasientgruppa. Så for eksempel hukommelsesteamet må være klar over hvor viktig deres rolle er i å motivere og finne de gode tilbudene og fortelle om de gode tilbudene. Også på sykehjem, og selvfølgelig veldig mange personer med demens på sykehjem. Vi må ha fysio, ergo og aktivitører inn på sykehjemmene, sånn at denne gruppen får fortsette å være aktive som de har pleid å være, eller å starte med nye aktiviteter.